Halla, hva er det som skal til for å si at du har det bra og mene det? Jeg tenker at det største, kanskje det største problemet er at vi har denne ideen om at du skal komme fram til en plass, og når du har kommet til den plassen, så skal alt være bra. Og så handler hverdagen om at du skal på en måte overleve til du kommer dit, fordi da vet du at det blir bedre. Og det er jo i seg selv en sånn overlevelsesmekanisme som er naturlig. Men det er jo samtidig sånn at du kan aldri si at du lever, fordi du lever i ideen om å leve, i stedet for å leve. Og når du skjønner det, så er det kanskje naturlig neste steg at du begynner å prøve å leve, og prøve å ikke leve på den måten som du fant ut av å ikke leve, men å planlegge å leve. Men da blir det jo på en måte bare enda vanskeligere, da. Fordi du prøver å være noe du ikke er, samtidig som du er det, uten at du egentlig er det, men du skjønner ikke at du ikke er det. Så hva skal du gjøre da? Det er akkurat som når du tenker på noe og setter masse forventninger til noe, til at det skal bli sånn, da kan du på en måte aldri oppleve det. Fordi følelsen av å vente på noe, og glede seg til noe, eller å holde ut fra noe du ikke vil ha, kan aldri erstattes med opplevelsen av å faktisk være der. Men den får du jo ikke med deg, hvis det bare handler om de andre tingene. Og jeg tror at for å komme dit, så må du forstå et veldig fundamentalt konsept om den menneskelige eksistens. Og det er at du lever ikke for å komme til noen plass. Du lever for å være på den veien som kommer videre, som blir mer, som vokser. Når du er her, så betyr det ikke at du ikke er på vei dit, for det er du. Men hvis det handler om å komme dit, så får du ikke med deg at du er her. Og da kan du heller ikke gjøre noe med situasjonen. Du har ikke noen ressurser da, til å komme deg dit, fordi alt handler om at du er på et sted, vil komme til et sted som du ikke er på. Du kan ikke gjøre noe annet enn å begynne der du er. Og akseptere at, ok, nå er jeg her. Du kan se for deg hvordan det er å gå den veien. Men når du mer og mer kan akseptere at du er her, så blir det også lettere å komme seg dit. Men det er også mindre viktig å komme seg dit, for du har ikke lyst til å komme dit basert på en smerte lenger. Men du har lyst til å komme dit fordi det er noe i deg som vil ut, det er noe i deg som vil vokse og bli større. Og bli mer av det som du trenger å være for at du skal ha det bra. Det er som at motivasjonen din flytter seg fra overlevelsesmekanisme til en trygghet i deg selv og inspirasjon som kommer innenfra om at jeg vil oppleve dette, eller jeg vil skape dette, jeg vil gi dette av meg selv. Og det er da moroa begynner. Og så er det ikke sånn at du kan fikse det over natta. Det er på en måte prosessen når du jobber deg ut av all bagasjen, all frykt og vanskelige ting som du går og bærer på. Det er som at du har en ryggsekk på ryggen med all dritten din.
som tenger deg ned, og som gir deg angst og stress og smerte og lidelse. Men du kan aldri bli kvitt det før du klarer å være her med den bagasjen og se på det. Ok, jeg ser den. Jeg ser det. Jeg respekterer den frykten for det og det og det. Du kan kjenne det inni deg at det er kanskje ikke så gøy, men du kan se at det er der. Og du kan la det bli sett, for det egentlig er en del av deg som du prøver å ignorere fordi det er vondt. Men så lenge du prøver å fortsette å ignorere det med å planlegge at du skal komme deg videre vekk fra dette, så inviterer du heller aldri deg selv til å bli heil. Og uten at du blir heil, så kan du ikke få det bedre, for man får det bedre når man blir mer og mer heil. Vi blir mer og mer i oss selv, i stedet for at vi blir eid av all den bagasjen. Så alt kommer tilbake til at du må akseptere å være her. Da kan du se på hva som begrenser deg. Og du kan kjenne på det her inne. Det er helt greit å gjøre ting der ute for å forandre på noe, men det hjelper aldri hvis ikke du er villig til å møte det her. Det er her inne du må møte det, og si hei, jeg ser deg, hvordan kan jeg hjelpe deg? Og mange ganger så bare det i seg selv transformerer hele den negative energien til så alt den motstanden som har holdt det nede blir plutselig positiv energi som gjør at du føler deg større, tryggere på deg selv, og kan gå med hodet litt mer hevet, og kan ha litt bedre i det livet som du lever akkurat nå. Takk for meg.